skulle nog pröva att ringa rådmannen. Fordi at de nekter å ta og svare meg på telefon. Stig? Ja, hei du, det her er Liv Nordahl som ringer. Hvem som ringer, sa du? Du var litt utydelig. Liv Nordahl heter jeg. Ja, hallo. Ja, hei. Du, jeg tar opp denne samtalen sånn at du er klar over det. Ja. Ja, det har du ikke mitt samtykke til. Hæ? Det har du ikke mitt samtykke til. Det her gjelder jo barnevernet da. Jeg har faktisk lov etter FN-konvensjonen å... Der la han på. Hallo? Der la rådmannen på. Ja, ja. Dette er bare helt utrolig.